Ok, nå skal vi da gå løs på oppgave C. Vi har nå redusert og vist hvordan vi kom fram til målfunksjonen, hvordan vi kom fram til den første føringen her, som var på kubikkmeter. Nå skal vi se på Hapag-Lloyds føring, hvor vi skal se på hvordan vi kommer fram til hvordan vi kan oversette denne føringen her til den føringen her. Så vi skal da vise at 6y1 pluss 3y2 mindre enn lik 3000 kan reduseres til den føringen her. Og da igjen så skal vi bruke disse føringene. Så har at, nå tar jeg kortformen siden jeg allerede gjort dette her en gang før. Vi har at y1 er lik 3000 minus x1, og y2 er lik, nei, det er 900 her. 900, og så er det 1000 her, minus x2. Så vi kan sette inn y1 der, for y1 der, og y2 der, for y2 der, så får vi et uttrykk med kun med hensyn på x1 og x2. Så innsatt, så får vi at 6y1 pluss 3y2, som skal være mindre enn lik 3000, setter vi inn. Da får vi 6y1, det blir 900, minus x1, pluss 3y2, som er 1000 minus x2, skal være mindre enn lik 3000. Vi ganger ut. 6 ganger 9 er 5400, minus 6x1, pluss 3000, minus 3x2, for det er mindre enn 3000. Vi ser at den stryker mot den. Nå setter jeg 3x2 over på andre siden, men først så kan jeg nå dele på 3, da, siden det er en felles faktor her. Så 5400 deler på 3, det er 1800. 6 delt på 3 er 2x1. Minus 3 delt på 3, det er minus x2. Det skal være mindre enn lik 0 her, da, siden vi strøk 3000. Sett x2 over x2, så får vi da 1800 minus 2x1 minus, ja, sånn, ja, skal være mindre enn eller lik x2, som er den samme som denne, bare snudd andre veien. Så det er dette er samme føringen. Den er bare satt x2 på andre siden. Så Q er det. Her står det at x2 skal være større enn 1800 minus 2x1. Her står det også at 1800 minus 2x1 skal være mindre enn x2. Det er det samme.